Bra, Theo. Det var to. Ja, den ene fløy nedover. Han sto på bak tabene. Og han sto på det, ja? Ja, to sekunder. Ja, så hei. Flink, Theo. Ja. Det var bra, det. Det hadde vært årets første fugl, og det var deilig. Jeg har ikke sett så fryktelig mye i dag, men det blåser enormt. Så vi prøver oss med lesiden på vei tilbake. Beveger den seg. Det har gått støkk det meste av dagen, og hvis det er sånn de trykker, så er det jo ikke rart. Jeg har sett mye mindre enn pappa og Theo. Flott fugl. Jeg har vel sett rundt 50 fugl i dag. Jeg har fått to. Og bommet på to. Fine kull. 7, 8, 9, 10, opp til 15 fugl. Nå er det en 20 minutter til hytta. Og så skal vi hjem. Og så begynner vi med skogsfugl på lørdag. Onsdag i dag. Det gleder vi oss til. Og fem har jeg bommet på begge. Fem! Helvete, ass. Jeg skulle ha to. Thank you.
den fikk jeg. For en fart. I dag har det vært tett tåke, veldig mye vind, regn. Det har lettet nå den siste timen, men jeg har sett vesentlig mindre fugl i dag enn i går. Jeg hadde blitt kull på 6 stykker i området her i går, så kan det jo være en av de. Ja, jeg ser faktisk en stein jeg skjøter. Nærmer seg 6:30 faktisk, så nå er det igjen rett ned på hytta med fyr i peisen og masse god drikke. Hva er så flott i fjellet? Hei Theo, denne her så ikke du. Den skjøter jeg uten her. Ja, det er deilig med rype. Ja, flott fugl. Dagen har vært preget av tett tåke, mye vind og regn. Mye bedre i morgen, så vi satser på enda, å se enda mer fugl. Enda mer liv i fjellet, det er deilig. Innmari godt å være i gang igjen. Batteri på GoPro, men jeg tror ikke jeg fikk det på shotcamen. Men vi fikk en til.
en kull på 5 som jeg støkket opp. Ned, ja. Her er det bratt. Ti sikker? Ja, det var svært kul.